Litt innslag her fra sidebordene, hvor det også spilles, eller skulle vært spilt, tre andre kvartfinaler, men har ikke tatt så veldig lang tid før vi nede I to sidekvartfinaler her, og hva I alle dager skjedde, Simon? Du spiller plutselig fixed limit, du nå. Ja, jeg har aldri hatt så uflaks før. Nei, ja, det gikk fort, gitt. Oscar tok meg veldig fort. 600. Og hvordan det å gå fra heads up til å skulle jobbe I noen big bets her? Nei, det lettere å spille her. Jeg vet hva han kan bette. Han får ikke, liksom, får ikke bløffe av alt for mye. Det nemlig slik at det spilles en fixed limit, maks 6-handed samtidig her, som I gang, som vi da skjønte. Vi får ikke bløffa for mye, som sagt, så da går det kanskje litt saktere, men vi beveger oss over til det som to kvartfinaler hvor det spilles. Vi kan jo ta en liten titt først her med kampen mellom Espen og Frode, hvor vi ser her av oversikten at Espen ser ut til å ha en ordentlig mengde chips. Han har også denne hvite skjetongen som vi ser ligge foran her, som tegn på at du har ett liv til, fordi du har jo da nemlig to liv, eller du kan ta en kule til og starte med 10 000 chips før du får den ekstra, men dette har dere jo sett også på TV-bordet. De midt I en pott her, så vi kan kanskje vente med å gå inn her. I mellomtiden kan vi ta titt på Sander og Simon, hvor det litt vanskelig. Det ser ut som om Simon har litt mer skjetonger her. Hvordan har du utviklet seg så langt? Nei, det helt jevnt. Det har vært ganske stille at dere var her. Og hvordan vil du påstå at det har gått? Føler du deg tøffere motstand enn du har vært tidligere I den turneringen? Dette noe du skal si nei overhovedet ikke foran motstanderen din. Det jo, ja, god motstander. Så jeg vet ikke hvor mye mer jeg kan si. Hyggelige unge pokerspillere som ikke villige til å kaste seg over de mulighetene de får her. Vi tar en liten titt tilbake bare, så vi kan se andre siden her mellom Frode og Espen. Og de da på river I det som ligger et 2-2-S konge 7-bord. Ligger cirka 4000 pluss I midten. Og det meldt all in fra Espen. Og da blir det også kast fra Frode. Og Frode, hvordan kommer man tilbake her nå? Ja, det ikke noe problem. Det bare å få det på der. Altså, der hører dere. Altså, poker ganske lett. Det bare å få det på. I hvert fall no limit. Det. Hvis vi ser rundt her, de andre som spiller fixed limit, de har ikke skjønt det. Fordi her går vi all in, så det kort vei tilbake igjen.